Men spørsmålet, det synes jeg vi skal overlate til den nye programlederen. Hvem det, Katrine? Det kan du få lov til å fortelle. Hun kommer fra den norske, stolte vintersportfamilien. Hun har representert Norge I VM og OL med bravur. Hun vant Skal vi danse I 2017. Mine damer og herrer, ta godt imot Skal vi danses nye programleder, Helene Olavsen! Oi, dette rart. Ja, det litt rart. At jeg står her, og du står der. Katrine? Ja. Hvorfor? Hvorfor? Ja. Fordi at Skal vi danse det morsomste jeg noen gang har gjort I hele mitt liv I 2006. Det har vært liksom det største når folk har spurt hva det morsomste du har gjort på TV, det å få lov til å danse. Og når da muligheten kom, vi skulle lage All Star, og TV 2 sier, har du lyst til å danse igjen? Så kunne jeg jo ikke si nei til det morsomste jeg har gjort. Og jeg føler på en så stor takknemlighet. Vi har jo begynt å trene litt allerede, og jeg kjenner bare, jeg så glad hver eneste dag. Og jeg sa I går på trening at hvis det var slutt I morgen, så jeg fortsatt klar for at dette var verdt det.